Velkommen hit, får jeg også si. Jeg heter Erik og pastor her I menigheten. Og velkommen til dere som var her sist. Takk for sist. Og til dere som eventuelt nye denne gangen. Denne søndagen har jeg gledet meg veldig til en spennende samtale og lærerik og oppmuntrende samtale, helt sikkert. Rita har allerede introdusert gjestene, og vi skal begynne å snakke med Ellen og Hugo. Og for dere som går her I kirka til vanlig, så det mange av dere som kjenner Ellen og Hugo og vet hvem de Kanskje de mer ukjente for andre. Ellen en anerkjent, får jeg si, interiørarkitekt. Har hatt ansvaret for det meste dere ser rundt dere her I huset. Og Hugo har det meste av sitt yrkesliv vært møbelsnekker. De har tre barn, to barnebarn, men har også hjerter med plass til mange flere. Og det skal vi høre litt om nå. Skal vi ønske Ellen og Hugo velkommen opp. Så litt mindre lys foran, så det kjempebra. Bra. Hei, Ellen. Oi. Og Hugo. Hei, ja. Fint å se dere. Takk. Dette har vi bare gledet oss til. Nei. Nei, dere virkelig modige og tøffe som skal være med å dele deres historie. Og det utrolig, hva skal jeg si, inspirerende at dere gjør det. Navnet deres kom opp når vi drev og idemildra I forhold til disse søndagene. Mest av alt fordi vi hadde lyst til å snakke om gave, og vi hadde lyst til å snakke om noen som brukte livet sitt som en gave til andre, som var en ressurs for andre mennesker rundt seg. Og da tenkte vi på med Ellen og Hugo. Det flotte, vanlige mennesker som en ressurs for mennesker rundt seg. Og så begynte vi fortsatt med idemildringen, og det gikk noen uker, og så kom jeg på at denne historien der handler om mye mer enn bare det. Og vi kommer til den siden av det også. Men det ikke bare en historie om det å ha masse overskudd og kunne gi noe til andre, men også en del andre ting. Og 14. november en nøkkeldato for dere. 14. november 1975, 14. november 1991, 14. november 2012. Vi skal ta den første først, for da ble dere kjærester. Det 40 år siden I år. Jeg synes vi kan gi en applaus for det. Og vi kommer også etter hvert til 14. november 1991, men vi må starte noen år tidligere, Hugo. I 1985 så får du et anfall. En forferdelig hodesmerte. Og etter en stund så får du konstatert noe som heter Horton Cluster Syndrome. Som en ekstrem form for hodepine. Fortell, hva det, Hugo? Eller hva det blir også kalt for noe annet? Den blir også kalt for selvmordshodepine. Og det kan man jo skjønne fordi smerten så intense og så forferdelig vonde at du ønsker vel egentlig bare å få det slutt. Kort fortalt så det altså et anfall kommer med først som at det gjør vondt I tinningen. Så kjennes det ut som du tar en syl, saks, kniv og stikker inn og vrir om, bare stritter og vrir bak øyeeplet. Så det helt vanvittige smerter. Og dette noe som varer I, fra tre kvarter en time til halvannen time. Og så har du pause I noen timer, og så du på igjen. Og dette var en tilstand som jeg har levd med I mange år. For en del har det som altså det kommer I perioder, noen uker eller noen måneder, og så det pause. Mens du hadde det hver dag. Jeg hadde det hver dag, ja. Og dere sa at jeg ikke måtte google den sykdommen, for det så mye fælt å se, men det klarte jeg selvfølgelig ikke å la være å gjøre. Men det virkelig en helt ekstrem form for sykdom, og de som eksperter på den sykdommen sier at det finnes ingen annen kjent form for menneskelig smerte som større. Og kvinner som har denne sykdommen, som også har gjennomgått fødseler, sier at fødselen var ingenting I forhold til den smerten man kjenner når anfallene står på. Og så virker ikke smertestillende nesten, eller har liten effekt. Hvordan klarte du hverdagen? Det enkleste for meg var å si at jeg hadde det bra. At jeg hadde det greit, fordi jeg kjente at det var vanskelig å gå inn I den smerten som var. Fordi du ønsket på en måte ikke... Altså folk klarte ikke å skjønne hvor vondt det var. Så derfor så sa jeg egentlig at det går greit.
Og du gjorde jo ikke det, Nei. Alltid. Nei. Og du måtte lure flere rundt deg for å klare å holde det gående. Ja. Man lurte fastlegen, man lurte tannlegen, man lurte nevrologer, man lurte de på smerteklinikken på Aker, på Ullevål, og fikk skrevet ut medisiner. Det var ikke det nettet med data den gangen, så det var mye lettere. Så jeg klarte å lure de fleste. Og jeg hadde jo angst for ikke å ha en bærepose med tabletter og sprøyter med meg rundt. Så det var store mengder av smertestillende som ble brukt. Men så prøver du samtidig å holde det gående, som du sier. Du sier at det går fint. Ja. Og jeg hadde jo ikke kontroll. Det gikk jo ikke fint. Du var på jobb, fikk et anfall, måtte da lyve og si at jeg har glemt noe, så jeg må reise på verkstedet og hente noe. Men det var jo fordi du hadde så vondt, så du måtte legge deg i bilen og ta smertestillende tabletter, sprøyter, for å klare å gå inn igjen og prøve å fullføre en jobb. Og etter hvert så gikk også firma konkurs. Det gikk konkurs fordi det var ikke mulig å klare å leve sånn og holde det gående. Og Ellen, du har, dere er relativt nygift. Altså dere har vært gift kanskje 7 år eller noe sånt. Anette har dere fått? Anette er 1 år. 1 år? Så bare ta den litt opp her. Hvordan er det for deg når Hugo får disse anfallene? Til å begynne med så ser vi jo ikke hvor alvorlig det egentlig er. Så det var jo bare en ting å gjøre, og det var å prøve å skaffe mest mulig hjelp til Hugo. Så han er jo hos veldig mange ulike spesialister, og det er under 1 promille i Norge som rammes av dette. Så det var få som visste noe om sykdommen, men når han ble diagnosert etter først 4 år, så visste den legen eksakt hva det var. Ja. Og det var det fokuset vi hadde, egentlig, hele tiden. Det var å klare hverdager. Intuitivt så gjør man bare akkurat det den dagen egentlig krever av deg. For anfallen kommer ofte også om natta, så det vanskelig å sove. Og ja, så videre. Det ekskalerte jo. Ja. Jeg kan bare forestille meg det selv som småbarnsfar, og skulle ha en sånn form for smerte i tillegg til alt det vanlige, og det å drive eget firma, og så videre. Så går det noen år, Hugo. Vi har kommet til 1991, når barna er da 7 og 3 år gamle. Og så setter du deg i bilen og kjører til Ingerstrand. Ja, jeg setter meg i bilen. Jeg tenker vel egentlig bare at jeg skal reise på verkstedet for å jobbe. En eller annen grunn så svinger jeg ikke opp til Nordstrand. Jeg kjører bare rett frem ut til Ingerstrand. Litt uklart akkurat hva som skjer, men etter et par timer på Ingerstrand så våkner jeg med et tomt glass med Paralgin Forte, da jeg tatt 50 tabletter. Og var ganske fortvilet egentlig over at jeg levde, for det var vel det som egentlig tenkte jeg skulle ta beslutningen i egen hånd og gjøre det slutt. Det var en innmari dårlig vær. Tåke, småregn. Så jeg går ned i vannkanten. Som snekker så har man jo noe verktøy i lommen, så jeg tar en kniv og begynner å skjære. Det vil ikke blø i det hele tatt. Det bare blod leverer seg med en gang, det jeg sitter og skjærer. Så begynner jeg å be til Jesus at nå må du hjelpe Ellen, Anette og Preben og ta vare på de. Det er helt stille. Se bare tåken. Plutselig så kommer det 2 måker flyende over fra Oslo, flyende over hodet mitt. Ganske lavt, flyr inn mot Oslo. Så kommer de tilbake, og tredje gang så reiser jeg meg opp, våt, kald, så jo ikke ut. Hadde sittet der ute i mange timer i sjøkanten. Så kjører jeg inn til Ellen på kontoret på Briskeby. Med 50 Paralgin Forte i... Ja, og 4.50 på eftermiddagen. Ja. Ellen, altså...
Så du dette komme? Altså, tenkte du at nå det hvert øyeblikk nå, så kommer det her? Det gjorde noe med meg den dagen Hugo kom hjem og sa at sykdommen blir kalt for selvmordshodepine. Mm. Og det slo meg jo med en gang at, ja, hva slags tilbud får vi? Mm. Det var det ikke. Vi fikk ikke noe tilbud. Men jeg hadde den redselen i bakhodet, men jeg opplevde Hugo utrolig sterk. Så når han begynte å fortelle meg at han klarte å ta 3 og 4 Paralgin Forte av gangen, så tenkte jeg, du verden, så hva han tåler. Mm. Og det han jo ikke gjorde, det var jo å fortelle hele sannheten. Da tok han jo kanskje 6 og 7 Paralgin Forte av gangen. Så dette eskalerte, og han visste jo ikke til slutt egentlig hva det var han, hva som var en klar tanke og ikke. Men vi hadde kvelden før, synes jeg, en utrolig fin samtale hjemme, før vi la oss, og jeg gikk og la meg med en følelse av at alt kan jeg liksom snakke med Hugo om. Og du verden så fint vi har det, på tross. Så skjer dette neste morgen. Og da forstod jeg jo første gang også at vi levde i 2 forskjellige verdener. Mm. Han hadde prøvd å skåne dere, eller han hadde, han hadde ikke fortalt det egentlig sånn som det var. Og så er det noe, så kjører du inn til Oslo igjen, Hugo. Du kommer deg på sykehus. Blir lagt inn på psykiatrisk etter hvert. Og så forteller du også noe mer som du har holdt skjult hele livet, og som du aldri har sagt til noen. Mm. Nemlig at når du var barn, så ble du utsatt for overgrep. Mm. Det jo ting som den overgriperen da sa at dette noe som vanlig. Dette noe menn gjør med gutter. Så jeg sa ingenting om dette hjemme. Jeg holdt det skjult. Sa ingenting til mor og far, sa ingenting til Ellen da vi giftet oss da 10-12 år etterpå. Da jeg begynte i terapi og snakket på psykiatriske på Lovisenberg, så var det et eller annet som en ballong som sprakk. Mm. Så da kom min fortid fram. Jeg synes jo det var utrolig skummelt. At jeg plutselig skulle kjenne på noe som var så fjernt på en måte. Men som bare hjalp meg. Så jeg nærmest sagt ba på mine knær om å få være lengre på Lovisenberg, for jeg turte jo ikke reise hjem. For jeg kjente at det sto jo skam i pannen min, så jeg turte ikke å gå ut blant folk. Og kjenner at jeg fikk god hjelp der. Og fikk da videre veldig god hjelp på dette incestsenteret og oppfølging i årevis. Og Ellen, det noe dere fortalte også, at det som var viktig for dere i denne perioden var... Og det jeg også kan si, ja, at da dette kom frem på Lovisenberg i november, begynnelsen av desember, så kjente jeg det også så skamfullt, så jeg fortalte jo ikke dette til Ellen før langt over nyttår. Fordi jeg syntes det var så vanskelig, jeg syntes det var så flaut å skulle fortelle om min innerste hemmelighet, som kanskje Ellen ikke ville ha noe med meg å gjøre. Kanskje Ellen sa at ok, nå har du ikke vært ærlig, nå får du reise av gårde. Altså, du gjør deg mange sånne tanker. Ellen, hvordan var det for deg, hvordan var det for deg å ta imot det her? For det, altså, i tillegg da til denne sykdommen, så har en kronisk sykdom, så får du dette. 15. november, dagen etter Hugo er lagt inn på Lovisenberg, så tenkte jeg også at livet går videre. Vi har vært igjennom tøffe ting, og dette skal jeg klare. Og jeg, etter å ha besøkt Hugo, så kom jeg hjem til mor og far, og, for det er pappa sin bursdag. Og der satt det gode mennesker, og jeg husker jeg står nede i gangen der, så ringer det også en nær venn av oss, og så sier han,
nå trenger du hjelp, eller? Nei, nei, men dette skal jeg klare. Nei, men jeg henter deg i morgen. Jeg har bestilt time. Det ble et veldig, veldig viktig møte for meg. Og da fikk jeg høre i første time allerede, to dager etter dette har skjedd med Hugo, at det er to måter å elske på et annet menneske. Enten ønsker du å dele, som jeg kjente meg igjen i. Det var jo det jeg hadde gjort kvelden før, og kjente frihet i det at vi kan jo snakke om alt. Men Hugo hadde jo ikke delt noen ting. Og andre måten jeg elsker på er å skåne. Så Hugo elsket meg så høyt at han ønsket å skåne oss, meg. Og jeg elsket han så høyt at jeg ønsket å dele. Og det var jo også da min tilnærming til Hugo. Og det ble naturlig for meg helt intuitivt å stå han nær. Ja. Og jeg kastet meg bare på Jesus, som jeg sa. Jeg hadde den tilnærmingen til hele han. Som jeg vet ikke... Som jeg har fått med meg både fra familie og i genene mine. For du har en veldig trygghet i at Gud er god. Han er en god far. Han kan ha kommet til med alt. Men Hugo, du hadde mer en tanke... Altså, du hadde vanskelig for å tro på Gud i det hele tatt i denne perioden. Og tenkte at Gud var du mest sint på, egentlig. Men Ellen, du sa... Altså, du fikk jo råd i denne perioden. Man kan tenke at det her er for mye. Og det var ikke det livet her du hadde signet opp for, sikkert. Og dere fikk også råd om å holde dette for dere selv. Og, men også denne her med spørsmålet om hvorfor orker du dette, Ellen? Eller nå må du... Det her blir... Altså. Nei, og hverdagene var så intense, selvfølgelig med de små barna som jeg var redd for, hva de skulle se, hva det var de oppfattet, det å skåne de, finne voksentiden i dette, barnetiden... jeg så jo at jeg hadde ikke noe valg til å altså bare ta en rolle som er riktig i et vanlig familieliv, men jeg måtte ta flere roller som jeg egentlig ikke hadde bedt om. Og sånn var det. Og jeg kjente at i den tiden da, så, og da jeg er en ekstrovert person, så var jeg jo veldig sårbar. Jeg gråt mye. Jeg gråt hver eneste dag. Nettene var tøffest, for da følte vi oss alene. Det var ingen som visste på en måte hva vi var igjennom der. Men jeg tror også at det var også den måten vi overlevde på videre. At, jeg måtte ta meg tid om morgenen til å gråte meg tom. Jeg har brukt veldig mange teposer som lå klare for å legge på øynene om morgenen for å dempe hevelse. Ja. Var nett til, for meg var det naturlig å gjøre meg egentlig litt sårbar også i møte med kolleger. Opplevde at jeg var nødt for å si at det har vært en tøff natt, men jeg er sjefen deres, ikke ta ansvar for meg. Samme gjorde jeg med barna. Jeg er mamma. Av og til gråter mamma for hun er lei seg, men tar ikke ansvar. Men likevel så vet jeg at de har tatt ansvar som de ikke skulle tatt. Men venner og kolleger og alt fikk jo alle på, med ulike utrustninger enorm betydning. Fordi at dere kunne valgt isolasjon, dere kunne valgt dette her er vår families hemmelighet, alle familier og hemmeligheter. Og det er jo en naturlig, hva skal jeg si, og en, også kanskje noen ganger en strategi som kan fungere. Men dere har valgt heller å være åpne. Du har sagt også noen ganger i møte med kunder, du har vært åpne om at okay, dette er litt... situasjonen, og så opplevde de gjennom det omsorg som jeg forstod på deg. Jeg fikk jo et råd selvfølgelig fra en oppdragsgiver som for også sier til meg at Ellen, dette må du for all del ikke la komme ut. Det var jo da når Hugo lå på Lovisenberg på psykiatrisk forsøkt selvmordet. Fordi det kan skade ditt navn og rykte. Og da var jeg helt uforstående til det. Da kjente jeg faktisk heldigvis med en gang at stakkars deg. Og så valgte jeg heller å være, ikke personlig å fortelle og legge ut om hva vi var igjennom, men legge ut og fortelle at det var ikke hver dag som jeg var like sterk. Og det var for meg en måte å få bevare på en måte
en verdighet I det da, og likevel klare å gjøre så god jobb som jeg tror jeg kunne gjøre. For den spenningen med å gå med det mørke da inni seg, og den forferdelige, mye av de kampene du kjempet, og du aldri kunne på en måte dele det, det var et for stort sprang for meg. Mellom det å holde på eventuelt en fin fasade eller... Ja. Hugo, hvordan var årene etter dette skjedde, altså sånn I hverdagen da, på 90-tallet, skulle jeg si, hvordan holdt du, ja, hvordan var det for deg? Det ble mye tid I terapi. Det ble mye prøve å bygge seg litt opp igjen. Prøve å kjenne på og stole på seg selv og kjenne at man har verdi, men det var veldig vanskelig. Fordi du gikk egentlig rundt og kjente at ikke du hadde noe verdi. Så det synes jeg var kjempevanskelig år etterpå. Og gå rundt, og de som visste om oss, jeg synes det var veldig komplisert. Det forståelig. Og kjente at jeg var, selv om jeg levde, så var jeg også mye sint på Gud, og ja, kjente nok mye sånn frustrasjon inni meg. Så det egentlig flere vendepunkter I deres historie, og et vendepunkt når Anette, deres eldste datter, reiser på DTS med ungdom I oppdrag, en bibelskole som... Og det blir egentlig en start på en slags ny, jeg vet ikke hva man skal kalle det, en ny periode, eller en ny fornyelse I troen og I deres familie. Og du sa noe, Ellen, om at noe Anette sa en gang, at du må ha forventning til Jesus. Det var en sånn nøkkel for deg. Hva mente hun med det? Nei, det var vel en dag. Jeg bruker litt krefter på at det handler så mye om meg. Å ha kontroll, klare hverdagene mine, agendaen, barna, Hugo skal jeg være støtte for. Og at jeg brukte for mye krefter på det å kanskje være flink. Hun hadde jo delt med oss da mye av det, hva det gjorde med henne, den type undervisning som hun fikk på sin DTS. Og det å rett og slett forstå at det en som tar større kontroll enn det vi skal behøve å ta. Og den dagen forsto jeg noe om hva det vil si å legge seg helt I Guds hender og la han ta styringen. Men det opplever du, Hugo, har vært mer krevende enn Ellen. Altså, dere sa noe om at, når vi snakket sammen sist, at Ellen har hatt en opplevelse hele livet om å være ubetinget elsket, mens du, Hugo, har hele livet hatt en opplevelse av å være betinget elsket, og det finnes ulike årsaker på det som ikke vi går inn på nå. Men det skjedde noe, også et vendepunkt på noe som heter Hjertefokus, som et kurs I regi, jeg vet ikke hvem som arrangerer, om det ungdom oppdrag som arrangerer det, som et... En ukes kurs hvor man går gjennom sin livshistorie, jobber med Guds bilde, forhold til seg selv og så videre, Hugo. Og I løpet av den uka, jeg vet ikke når det her var, 2007-2008. Ja. Så sier du, Hugo, at du gikk fra å hate overgrepsmannen til å bare synes synd på han. Hva var det som skjedde I løpet av den uka som gjorde at det snudde? Vi fikk undervisning. Og var I små grupper og snakket sammen, hvor vi skulle snakke om våre liv og våre opplevelser. Og ganske tidlig I uken så fortalte jeg om mine nederlag, både I form av sykdom og selvmordsforsøk og overgrep og dette. Og det de kjente for, det var at spurte de om jeg hadde tilgitt han. Så det svimmel, jeg kan jo ikke tilgi han, ikke sant? Hva han har gjort mot meg, det ikke mulig. Fantastisk par som ledet oss I denne samtalen. De spør etter et par dager til. Du skulle ikke tilgi. Jeg synes det var ikke mulig å kunne gjøre det. Så på slutten av uken så spør de igjen. Så sier de at det kan hende at du skal prøve å tilgi. Altså de sa det på en god måte, så det var ikke noe press. Det var bare en oppfordring som var... lyste av kjærlighet.
tenkte jeg at det skal jeg gjøre. Så det var ikke, så jeg gjorde det som en handling på en måte, som var litt sånn hodestyrt, at nå skal jeg tilgi. Og det var som å vri på en bryter, altså da fikk jeg lagt på en måte han og det vonde på korset, så var Jesus døde for meg på korset, og etter det så har jeg ikke ville drepe han, eller kjøre på han, eller som tanken min var, så jeg han på fortauet, så skulle jeg vrenge bilen over. Altså, det ble borte. Så jeg kjente bare at jeg syntes synd på han, og tenkte at takk Jesus for at du har passet på meg hele tiden, og at du har vært til for meg. Og jeg syntes det tok ettertid, så tenkte jeg at det var av fryktelig mange år før det skulle skje. Men ja, jeg så at det var en måte å komme videre på og ikke holde seg i den driten. For det var det som trykket meg ned, så det var et valg. Og så ble valget fantastisk etterpå. Jeg visste ikke det da, men det ble et veldig godt valg. Vi skal høre en sang så vi kan gjøre oss klar. Og noen som sitter her blir sikkert provosert over å høre det her, Hugo, at du sier at du bestemte deg for å tilgi. Og det skal vi snakke med Tormod Kleiven om etterpå, som har forsket på det her. Men det er veldig fint å høre.